morning, everyone. That's time to make nothing I like so good. Nothing I make my life. This can make my life good. This called, you know, spaghetti and köttbullar! This is vår nye intro. Det er ikke lys her, det er mørkt lys. Igjen, faktisk. Hello! Kjerpins. Kjerpins! Det her var en introvideo. Sjekk ut musikkvideoen. Og så sjekker du ut Minecraft-tipsa. Det er veldig bra videoer. Sjekk ut da!